Ja, tusen takk for det, og tusen takk for muligheten til å være her igjen. Jeg har hatt veldig godt samarbeid med LO og han gammel som sitter der på... Det jo lov å si det, når han har fylt 60, så må han jo tåle såpass. Han ble behørig feiret her for noen få dager siden, og det var veldig velfortjent, fordi at både han og Benedikte og flere av de andre har jeg hatt, jeg synes jeg så Rolf Jørn i salen her også. Nå, det veldig farlig å begynne å snakke med navn, for da vet jeg at det noen jeg misser. Men det har vært utrolig viktig. Det har vært viktig for hele tilnærmingen til kunnskap og utdanning i løpet av disse 8 årene vi nå har hatt rødgrønt flertall å styre, og SV har styrt kunnskapsdepartementet. Både fordi at vi så tydelig har slått ring rundt fellesskolen og det som det ideologiske grunnlaget for en skole med et bredt samfunnsmandat, men også fordi det har skjedd veldig mye når det gjelder fag- og yrkesopplæring, der vi har hatt et veldig, veldig godt samarbeid. Så det har jeg lyst til å starte med å takke for, for det har vært utrolig viktig. Så skal jeg bare sørge for at vi har tid til å ta litt spørsmål og diskusjon, for det alltid viktig å ha med seg litt hjem også når vi på tur. Men jeg hadde tenkt å gå igjennom liksom litt hovedtrekk, hovedoverskriftene på hva som har skjedd når det gjelder skole og utdanning, sånn at vi har det bildet som grunnlag. Jeg kommer akkurat, eller jeg har startet dagen i God Morgen Norge, heter det på TV2, med diskusjon om kristendom. Der tror jeg vi kan få en veldig interessant øvelse, for nå har det borgerlige stortingsflertallet blitt enige om at elevene skal lære 55% kristendom i dette faget med kristendom, religion, livssyn og etikk. Så vi har innført et nytt, eller det skal innføres et nytt prinsipp som vi kaller for stoppeklokke-kristendom. Det kan bli interessant å følge med på. Når vi snakker om skole og utdanning, skal vi se, klarer jeg nå enten å bruke den, eller skal jeg bruke den? Vent litt grann. Skal vi se om den virker? Den virker ikke. Nei. Da tar vi bare den. Så er det avgjørende viktig for meg å starte med barnehagene. For noe av det viktigste som har skjedd når det gjelder velferdsreformer og kunnskapsreformer de senere årene, det den voldsomme satsingen vi har hatt på barnehager. Vi flytta jo også barnehagene fra Barne- og likestillingsdepartementet og til Kunnskapsdepartementet i 2005, og det fordi at barnehagene den første frivillige delen på et livslangt læringsløp. Vi har dette var jo en reform som startet med et initiativ i Stortinget, men fra 2003, da barnehageforliket kom på plass, og til nå så har vi tredoblet innsatsen, den offentlige innsatsen i forhold til barnehager. Det er over 60 000 barn som har fått barnehageplass i den perioden fra 2005, og disse resultatene som dere ser her er veldig interessante. Fordi der ser dere, nå har vi egentlig bare med til 2011, og det fordi tallene ligger litt tilbake, men dere ser at det nå sånn at nesten alle barn går i barnehage før de begynner på skolen. Den største endringen har egentlig skjedd når det gjelder barn med minoritetsbakgrunn. Der det også nesten alle barn som nå har gått i barnehage før de begynner på skolen. Og det gir jo et helt annet utgangspunkt for språkopplæring, for sosial trening og kontakter, for å være godt skoleforberedt. Og så hvis dere ser på den som er rett her, så ser dere noe annet veldig interessant som har skjedd. Når vi damer som sånn over 50 år mimrer litt om gamle dager, da kommer det raskt og tidlig på kvelden historier om hvordan det var å ha dagmammer. Og det var jo et mareritt for mange å skaffe seg en god dagmamma, for det fantes ikke barnehagetilbud for de yngste. Og jeg har historier i min vennekrets der man kom hjem fra jobben litt tidligere enn man hadde avtalt med dagmammaen, fant dagmammaen i sin egen slåbrokk i sofaen med ungen krabbende rundt med våt bleie. Mange dagmammaer var også gode dagmammaer, men særlig i byen var det veldig uoversiktlig. Og det dere ser her nå, det at hvis du tar 2002 og tilsyn med ettåringer, så var det altså over 20% av ettåringene. De var jo ikke hjemme hos mor. De
hadde en dagmamma som var mer eller mindre vanskelig å ha innsyn med hvor god kvalitet det var. Og nå det en veldig liten andel av barna som har dagmamma som sin barnepass, og jeg vil tippe at det enten slektinger eller andre man kjenner som man trygge på at en har et godt tilbud til. Den store utfordringen nå når det gjelder barnehagesektoren, det å toppe den voldsomt omfattende reformen vi har hatt med et skikkelig godt kvalitetsløft. Og derfor har vi lagt fram for Stortinget en melding som heter Framtidens barnehager, som gir seg noe av ambisjonene videre. Det viktige der at vi ønsker å lovfeste en bemanningsnorm for barnehagene, som sikrer nok ansatte til at man kan følge opp hvert enkelt barn. Det frykter jeg at ryker, for det et omdiskutert lovendring i Stortinget, så her det viktig å følge nøye med fremover. Men det jo en måte å sikre ressursene til barnehagene på. Det andre et kompetanseløft i forhold til de ansatte, og her det viktig både å ta utgangspunkt i den tredjedelen av de ansatte i barnehagene som har pedagogisk bakgrunn og pedagogisk utdanning. Sånn det vært gjennom hele barnehagereformen, så vi har klart å bygge ut antallet barnehager og samtidig holde den kvaliteten vi startet med gjennom hele den reformen. Men vi har for mange dispensasjoner og et ønske om å redusere dem. Derfor må vi ha flere pedagoger. Vi har mange med fagbrev og stadig flere med fagbrev i barnehagene, men for få. Og halvparten av de som jobber i barnehagene har ikke barnefaglig relevant bakgrunn, ufaglærte. Så kompetanseløftet, det dreier seg om å gi en introduksjon til alle som jobber i barnehagen, gi de som ufaglærte muligheten til å ta fagbrev eller pedagogutdanning, gi de som fagbrev mulighet til å ta pedagogutdanning hvis de vil, og hele veien løfte sånn at vi har oppmerksomhet rundt innholdet i barnehagene. En god barndom varer hele livet. Jo mer forskning og dokumentasjon vi har om de første årene, jo viktigere vet vi hvordan den starten og jo viktigere vet vi at den kompetanseløftet på dette området Så dette en av de store, viktige kunnskaps- og velferdsreformene vi har hatt de senere årene, har avgjørende stor betydning. Det veldig viktig at vi vokter dem videre nå. Så det sånn... Skal vi prøve den? Ikke tegn til liv, Benedikte. Ja. Jeg synes jo alltid at det moro å slå svenskene. Men det med en bismak at jeg gjør det på disse områdene her. Vi har på de internasjonale undersøkelsene der vi sammenligner norske elevers prestasjoner med andre lands elevers prestasjoner, har norske elever klar framgang. Og vi fikk samtidig PISA-sjokk som Sverige og Danmark gjorde. Vi trodde vi var jo et lykkelig folk frem til sånn cirka år 2001. Da trodde jo vi at Norge var et veldig kunnskapsrikt land og et godt land å bo i og så videre. Den villfarelsen ble da kraftig arrestert fordi vi var sånn middels når det gjaldt skoleresultater. Det ikke sånn at disse testene forteller hele sannheten om norsk skole, hverken når pilene går oppover eller nedover. Det veldig lyst til å understreke tydelig og kraftig. Men dette satt dagsorden for veldig mye skoledebatt hele 2000-tallet. Og noe av det som virkelig bekymret oss i forhold til de resultatene vi fikk når det gjaldt PISA helt på begynnelsen av 2000-tallet, det var at det var så mange elever, 15-åringer måler PISA-undersøkelsen, som leste under såkalt kritisk grense. Og det betyr at mange, de kunne alfabetet, men de leste for dårlig til å få med seg innholdet. Og det handler ikke bare om å være for dårlig forberedt til arbeidslivet og senere frafall i videregående skole og så videre. Det handler også om å kunne orientere seg i et demokrati. Så veldig mye av det vi har gjort de senere årene handler om å systematisk satse på å få opp leseferdighetene, men også i matematikk og naturfag. Men det interessante jo hvorfor lykkes vi og hvorfor lykkes ikke svenskene? Det fordi at vi må se dette i et enda større bilde. I Sverige i denne perioden har man privatisert skole og innført et mye mer markedstilnærming til skole. Vi har slått ring rundt fellesskolen. Vi har satset på tidlig innsats, bedre tilbakemeldinger til elevene, mer opptatt av hva slags læringsutbytte elevene har,
mer kompetanseheving hos lærerne og så videre, og det gir resultater. Og det vi vet kommer til å skje nå, det jo en økende privatisering av skolen, så spørsmålet jo bare hvor omfattende den kommer til å bli. Det veldig gode grunner til at vi skal fortsette å slå ring rundt fellesskolen. Det særlig to grunner til det. Det ene jo at det ikke har noen, altså at i den grad vi ser at det har betydning for resultatene, så går de ned hvis vi ser til Sverige. Det andre jo at mange videregående skoler i distriktene er veldig sårbare når det gjelder elevgrunnlag. Og vi vet at hvis de private skolene kommer i sentrene, vi kan ta Troms som et utgangspunkt. I Troms hadde Kristin Clemet godkjent private skoler tilsvarende 20% av de videregående skoleplassene. Alle de tre skolene, som var Jon Bauer, Sonans og Akademiet, lå i Tromsø by. Alle de tre skolene var på studiespesialisering eller studieforberedende linjer, ingen på yrkesfaglig. I Troms sliter man med å opprettholde elevgrunnlaget, særlig for de videregående skolene nord i fylket. De skal ikke miste mange elever før det raskt slår ut i hva slags tilbud man kan gi til elevene på de utsatte distriktsskolene, og resulterer i flere elever på hybel. Så her er det veldig mange gode grunner til at man ikke skal fortsette det. De planene som nå ligger klare, og hvorfor man må vokte det. Jeg tar med noen flere gode resultater. Se her, ja. Nå har vi fått den til å virke. Det er bra. Det er så bra med kompetanse. Ja. Flott, takk. Dette er 4. og 5. klassinger. Og viser framgang i matematikk i en sånn stor, omfattende internasjonal undersøkelse hvor 63 land er med. Og der ser dere en veldig klar framgang blant fjerdeklassingene, altså norske niåringer, det den laveste, den røde der. De elevene som har størst framgang i denne internasjonale undersøkelsen, det de norske niåringene. Men også for tiåringene, og vi gjør det nå omtrent like godt som Finland i matematikk, bittelitt bedre. Norske elever skåret 249 poeng, de finske 245. Og det, da vi slår Finland, da vi liksom litt der oppe. Det viktige her jo hvilken retning det går i, og at vi vet at det vi gjør riktig. Vi har omfattende forskning nå som forklarer bakgrunnen for framgang, tidlig innsats, at man ikke lar elever som har noen læringsutfordringer liksom gå og vente på å få hjelp fordi man tror at man modnes og vokser det av seg, viktig. At man setter seg tydelig mål for læring i lesing og skriving og regning, og at man gir bedre tilbakemeldinger til elevene. Det er også utrolig viktig. Og bedre tilbakemeldinger til elever på barneskolen, det er ikke karakterer. Det å si tydelig, hva det man mestrer? Hvor ligger utfordringene? Hvordan lærer du best? Hvordan skal du jobbe? Hva slags strategi skal vi ha for at du lærer mer? Det jo også, dette karakter- og testspørsmålet jo også en annen spennende ting å følge med på nå. Ok. Dette et veldig vesentlig grunnlag for alt som skjer senere i skoleløpet. Når vi har en stor utfordring i forhold til å gjennomføre og fullføre videregående opplæring, så finner vi mange av forklaringene på elever som sliter i videregående skole i at de har med seg kunnskapshull eller har fått for dårlig grunnlag fra grunnskolen. Så før jeg går videre skal jeg bare si noen stikkord om ungdomstrinnet. I min periode som kunnskapsminister så jobber vi mye tettere opp mot kommuner og fylker enn det vi har gjort før. Vi skal nå ha et omfattende etterutdanning for alle lærere i ungdomsskolen for å jobbe mer praktisk og variert med klasseledelse, lesing og skriving og regning. Og det fordi vi har forskning fra kunnskapsløftet og innføringen av kunnskapsløftet. Det mye tyder på at kunnskapssyn og kunnskapsbegrep har blitt for smalt og for akademisk. Og at det mange elever som har, hva skal man si, andre og mer praktiske måter å tilnærme seg teori på, som ikke finner igjen sin beste måte å lære på i skolen. Derfor har vi innført valgfag. Det nå, vi har utvidet antall valgfag fra denne høsten, sånn at det skal være mulig å ta trafikalt grunnkurs, det vil si grunnlaget for mopedlappen, jaktprøve, men også forskning, teknologi i praksis,
sette opp en forestilling, og så videre. Det jo ikke fordi at elevene skal lære mindre, men fordi at mange lærer mer hvis de får det I et mer, hva skal man si, engasjerende, interessant sammenheng. Dette er rett og slett for å forberede elevene på ungdomstrinnet bedre, både til å ta noen valg, for de skal jo velge programområder når de kommer på videregående skole, og bare det at de må liksom gjennom og tenke gjennom hva jeg mest interessert I, det forbereder faktisk på å ta valg. Få opp motivasjon og lære lysten, jobbe mer praktisk og variert og motiverende. Og det også noe som lett trues, hvis man får enda mer oppmerksomhet I skolen, inn mot testing og rangering. For da blir man så paralysert av de testene, at man skreller unna noen av de mer varierte måtene å jobbe på. Dette hører jo jeg rektorer for eksempel sier, om hvordan det jobbes rundt omkring I skolen. Og det også en veldig viktig del av det som har skjedd nå de siste 8 årene. Det var full krig om nasjonale prøver for 8 år siden. Vi tok pause, vi tok bort 2 skriftlige prøver i norsk og I engelsk. Vi la dem etter diskusjon med lærerorganisasjonene på høsten, sånn at man kunne jobbe med resultatene gjennom hele skoleåret, I stedet for å legge dem på våren, sånn at det ble en slags oppsummering eller en ekstra eksamen I forhold til hva man faktisk hadde lært på skolen. Vi endrer dem noe, og det som SVs syn, det at vi burde utvikle de nasjonale prøvene sånn at det blir mer utvalgsprøver og mindre obligatoriske prøver for alle. Så går jeg videre. Nei, se her, nå har vi jo den som virker. Så har vi nå omfattende forskning rundt videregående opplæring og hvordan kunnskapsløftet har fungert I forhold til videregående opplæring. Og det som veldig klart, det at kunnskapsløftet behandlet yrkesfagene veldig stemodelig. Og at vi nå har foreslått endringer for yrkesfag som de største siden reform 94. Og at vi har klart å gjøre det både med et forskningsmessig grunnlag, godt grunnlag, men også med god dialog med SRI og bransjene og mange I denne salen her har vært tett på I den diskusjonen. Så det veldig viktig. Her vi på videregående skole, trinn 1 for skoleåret 2010-2011. Og det ikke noe annerledes nå, sånn at dette sånn mønstre I dag. Halvparten av elevene velger yrkesfag, den andre halvparten velger studieforberedende. Sånn det første året, sånn det andre året. Det tredje året det de store forandringene skjer. Og her fikk vi oss noen overraskelser når vi fikk mer forskning. Fordi jeg trodde, før jeg så hvordan elevene både tenkte og valgte, at mye av grunnen til at mange valgte dette påbyggåret, og påbygg det altså et år man kan ta for å få studiekompetanse, der man må ta igjen veldig mye av de teoretiske fagene man ikke har hatt på VG1 og VG2 på yrkesfag. Det en meget tung dose med teori. Det 10 timer norsk I uka. Og på yrkesfag har man 2 timer I VG1 og VG2. Så her det rett og slett, dette et veldig tøft løp, og det veldig høy stryk, jeg skal komme tilbake til det. Men det ikke mangel på lærlingeplasser alene som gjør at elever velger påbygg. Det vi så, det at mange av de som startet på yrkesfag, de hadde hele veien planer om å gå ut av videregående skole med studiekompetanse. Og når vi intervjuet og spurte og fikk mer forskning på disse, så ta på helse og sosial da. Var det mange av de som sa, nei, men jeg har ikke tenkt å ta fagbrev. Jeg har hele veien tenkt at jeg skulle bli sykepleier. Jeg var bare så veldig lei av den teoretiske skolen. Jeg måtte ha en mer praktisk måte å komme fram til den utdanningen jeg gjerne ville på. Og derfor så hadde de planlagt et løp hele veien med å starte på yrkesfag, ta VG1 og VG2 på yrkesfag, og så ta påbygg, og så kunne gå videre. Og sånn var det på mange områder. Så på en måte kan man se at ungdom hadde laget seg en tredje vei mellom et yrkesløp og en mer teoretisk skole, fordi de fant ikke den rette miksen mellom teori og praksis I det løpet som I dag eksisterer. Mellom 40% og 45%, det vil si I år eller I fjor, var det over 50% av de som valgte påbygg som strøk I et fag eller to.
Og nå har vi spurt elevene også om hvordan tror du det går. På høsten, tidlig på høsten, så 90% sikre på at de kommer til å stå. Det tror de helt til april. Og i mai stryker de. Så de har også på en måte blitt forespeilet et løp med en mye større mulighet til å lykkes enn det det faktisk er. Og når 18-19-åringer stryker i et fag eller to, og er helt uforberedt på at det er, hva skal jeg si, det er det store sjanse for, så er det ikke bare det at de stryker i et fag eller to, men de får seg også en skikkelig nedtur og tenker, ja, men kjære vene, dette her, her blir det, her er det veldig mye oppoverbakke. Ikke sant? De mister selvtilliten og tror at, at her er det veldig langt frem. Så det er rett og slett veldig demotiverende og farlig for det videre løpet. Det vi gjør nå, gjennom de forslagene som vi har lagt frem for Stortinget, og som det er brei enighet om, det er to ting. Det ene er at i budsjettet for 2014 så kommer rett til påbygg for de som har fullført fagbrev. For det er en grunn til at man veksler fra yrkesløpet og til påbygg. Det er retten for å miste retten til å ta påbygg. Så den innføres nå og er en veldig viktig motivasjonsfaktor for at flere skal kunne fullføre og ta fagbrev. Og det vi håper da, det er jo at flere fullfører og tar fagbrev, fordi de vet at de da på et senere tidspunkt kan ta det påbygget og ha alle muligheter åpne inn i høyere utdanning. Så det blir ikke det argument for seg. Så skal vi gjøre flere ting, og det er å gjøre det mulig å få mer kvalifisering for en lærlingeplass eller forkurs på påbygg, hvis det er det løpet man uansett har lyst til å gå. Det betyr at en del av de lærlingene som strever med å få læreplass, de er ikke godt nok forberedt på å være lærling. Arbeidsgiverne, de læreplassene kan finnes, men arbeidsgiverne vil ikke ha dem. De kan ha for eksempel en alt for svak karakter i et par fag. De kan ha for mye fravær. Og det er det første arbeidsgivere sjekker. Er dette en kar som er til å stole på eller ikke? Sånn at det der med å kunne forberede de fremtidige lærlingene bedre, det er viktig i forhold til å få formidlet dem. Det handler også om at det er ganske tøft for en del av disse 17-åringene som ikke har gode kontakter og familie, å selge seg inn. Det er søren meg tøft for en 20-åring å skaffe seg en sommerjobb, og liksom skulle gå rundt og si, hallo, her er jeg, og jeg er akkurat den personen dere har savnet i hele deres liv, liksom, og sånn og sånn. Når du er 17 og skal rundt til ukjente arbeidsgivere og gjøre det, så er det en ganske tøff runde. Sånn at her ligger det også mulighet til å kvalifisere og få sånne type kontakter. Men det viktigste vi gjør, det er å sørge for at måten vi setter sammen yrkesfagene på, gir en bedre veksling mellom teori og praksis gjennom hele løpet. For mange av de som starter på yrkesfag, de starter på programområder som er såpass breie at de møter ny skole når de trodde de skulle møte et arbeidsliv. Og veldig mye motivasjon for elever ligger i å fort få kontakt med et arbeidsliv. En ekte arbeidsplass, sånn at de ikke liksom er parkert på siden. Så det såkalte vekslingsløpet som vi har erfaring med allerede, at fungerer bra, det ønsker vi at mange flere fylker skal bruke. Og vi ønsker at hvis man raskt i VG1 ser at vel, jeg ønsker å gå videre i retning av påbygg, så kan du begynne å ta noen av de fagene allerede da. Det er ikke noen grunn til å vente med dem til man har liksom, man kan få en bedre mix tidligere inn. Og noe av fordelen med et sånt vekslingsløp er jo også at man kan spesialisere seg litt tidligere. På bygg er det for eksempel veldig mange fagbrev innenfor programområdene, og hvis du vet at du skal bli tømrer, så er du kanskje litt mindre entusiastisk når det gjelder murer eller betong eller noe av det andre, og dermed så kan du få spesialisert deg tidligere. Så jeg er veldig glad for det tette samarbeidet som jeg har hatt med dere og med mange i fagbevegelsen for å få til et sånt type løp, og det er veldig viktig at den samarbeider nå om å få det til i praksis. Ja. Hvis jeg skal bare kort oppsummere da, så er det altså rett til påbygg, innføring av praksisbrev som har vært et forsøk, men der det er praksisbrev er altså et bevis som du kan få etter 2 år
med arbeidslivspraksis og noe skole, men som ikke et fullt fagbrev. Det har vi noen forsøk med. 75% av de som var med i det forsøket, de ønsket å, de meldte seg på for å ta fagbrev videre, så de ble mer motivert, sånn sett veldig bra. Men det viktig at det viktig for oss at det et tilbud som går til de elevene som sliter mest. At ikke det et vanlig søkbart løp. Og grunnen til det, det jo at vi ønsker ikke at noen elever skal liksom lulle seg inn i at det greit å liksom stoppe før det du egentlig har potensialet til. Og at vi må sikre oss at det de med det svakeste utgangspunktet som faktisk får tilgang til de praksisplassene. Så ønsker vi å innføre vekslingsmodeller, økt fleksibilitet i fag- og timefordelingen. I dag det sånn at du har liksom et antall fag per år. Hvis du lager et litt mer fleksibelt løp, så kan du lage litt mer fleksibilitet for elevene også. Tidligere spesialisering har jeg vært innom. Kartlegge utstyrssituasjon. Det veldig varierende hvordan utstyrssituasjonen rundt omkring når det gjelder videregående skoler. Noen veldig gode, andre veldig dårlige, og vi ønsker å kartlegge for å få... Hører du for dårlig? Skal jeg stå inne der? Ja. Vi ønsker å kartlegge hva som situasjonen, fordi her kan det være aktuelt med noen øremerket bevilgninger, rett og slett, for å få opp standarden på utstyr når det gjelder videregående opplæring. Og så det siste punktet veldig viktig. Det å gjennomgå hele tilbudsstrukturen i fag- og yrkesopplæringen. Og det fordi at når vi oppfordrer ungdom til å ta yrkesopplæring og et fagbrev, så må de vite at det gir dem noen fordeler. Både når det gjelder innhold i arbeid, og når det gjelder lønn. Og en del fagbrev i dag gir ikke tilstrekkelig merverdi for de som tar dem. Og derfor det en veldig vesentlig, et veldig vesentlig arbeid å gjøre. Ok, så har vi en sak som jeg også nå spent på hva skjer videre med, fordi det dreier seg om å lage flere Y-veier. Og en Y-vei det altså en mulighet til å ta høyere utdanning i beslekt på beslektede områder, for å ikke kreve generell studiekompetanse for all høyere utdanning. Vi har veldig gode erfaringer med det når det gjelder ingeniørutdanning. Det startet fordi ingeniørutdanningene hadde for få søkere. Da lagde de et innhold i en Y-vei som gjorde at med visse fagbrev så kunne man gå inn og ta ingeniørutdanning, og noen av de beste ingeniørstudentene vi har, det de som har tatt Y-veien. Veldig etterspurt arbeidskraft. Sånn at det vi har ønsket å gjøre nå, det å gjøre det permanent for noen, der vi har noen erfaringer med Y-veien, sånn at man kan søke, men at man fremdeles har mulighet, eller at det fremdeles måtte to innhold, to ulike innhold, rettet mot studenter med litt ulik bakgrunn, men at man også kan komme inn på kryss og tvers. Og så ønsker vi forsøk når det gjelder sykepleier, vernepleier, barnevernspedagog og barnehagelærere, med å kunne gå videre og ta fagbrev gjennom en Y-vei. Dette kontroversielt. Sykepleierforbundet for eksempel veldig imot dette. Og det gjør at vi må ha god dialog med dem for å finne, for å være sikre på at dette utdanninger som blir autorisert. Hvis sykepleierforbundet klager et sånn Y-vei-løp inn, og vi ikke sikre på at de studentene som går det løpet blir godkjent som sykepleiere, så har vi en betydelig utfordring. Så her det viktig å gjøre den jobben skikkelig. Ja, så litt om høyere utdanning. Vi har jo inne i en... Dette liksom utdanningsrevolusjon på studenter på høyskoler og universiteter. Og dere så tilbake på 70-tallet, da var høyere utdanning noe som var forbeholdt en veldig liten andel av befolkningen, mens nå det veldig mange som melder seg på høyere utdanning og på studier. Og det en viktig kvalitet ved det norske samfunnet. Men det gir oss også noen utfordringer. At vi et rikt land, henger nøye sammen med at vi har lik rett til utdanning. At ungdom, enten de kommer fra småbruk eller på bygda, eller arbeiderklassen i byene, eller fiskevær i nord, skulle ha mulighet til å ta høyere utdanning uavhengig av foreldrenes inntekt, har vært en veldig viktig forklaring på at vi har blitt et
velutviklet velferdssamfunn. Og nå har vi noen utfordringer når det gjelder studiefinansiering helt opplagt. Vi har også noen utfordringer når det gjelder studentboliger, men her har vi overoppfylt løftene våre. Nå var, la oss si det sånn da, at Bondevik-regjeringen var litt uheldig med sin bygging av studentboliger siste året. For da var det nede på 314, og vi har ikke vært heldige. Det fordi vi har politisk prioritert det. Vi har overoppfylt vårt egen innsats når det gjelder, eller vårt eget løfte når det gjelder å bygge studentboliger i 2013. Fordi vi har lovt 1000. Studentene krevde 1000 nye studentboliger per år. Vi har gitt dem 100% hva skal man si, støtte i deres krav, og vi overoppfyller det i år. Det rett og slett fordi at boligmarkedet for studenter tøffere nå enn det var tidligere. Når det gjelder studiefinansiering, så har vi i Kunnskapsdepartementet sørget for at vi nå har god oversikt over det som studentenes levekår. Og i forhold til andre grupper, kjøpekraften i den norske befolkningen har jo gått kraftig opp. Og kanskje, og særlig blant pensjonister, en del pensjonistgrupper, har fått betydelig bedre råd. Da jeg vokste opp, så var jeg en typisk minstepensjonist, en fattig eldre dame. Nå har pensjonistene virkelig fått et løft, både fordi vi har hevet minstepensjon, og fordi flere har fulle rettigheter i pensjonssystemet. Men studiestøtten har vi, den lå flatt under Bondevik-regjeringen på krona. Vi har prisjustert den, men den ikke justert i forhold til endringen i kjøpekraft. Og det gjør at verdien av studielånet, når studentene sammenligner seg med andre grupper, ikke hva de får igjen for studielånet, men når de sammenligner seg med andre grupper, så har studentene en dårligere utvikling når det gjelder kjøpekraft enn før. Og vi ser nå for første gang at studentenes inntekter større fra andre kilder enn fra studiestøtten. Vi ser at mange studenter har støtte hjemmefra. Og når vi går nærmere inn i levekårene for studenter, så ser vi at det én hovedforklaring på at studentene har dårligere råd enn før, og det boutgiftene. Det de som virkelig har økt. Derfor har vi prioritert studentboliger med øya åpne og viten og vilje, og i samråd med studentorganisasjonene. Men jeg mener at vi burde, og har fått gjennomslag det i forhold til SVs program, at vi må også ha høyere ambisjoner når det gjelder studiestøtten som sådan, for å ta vare på det som dreier seg om lik rett til utdanning. Jeg kan komme litt tilbake til det i diskusjonen. Ja. Dette sier noe om kvinnenes inntog i høyere utdanning. Vi har, når vi ser på de norske doktorgrads, de som tar doktorgrad, så det ca. 50-50 kvinner og menn. Hvis vi tar med de som kommer fra utlandet, så det litt mindre andel kvinner. Når vi ser videre på hvordan de rekrutteres inn i vitenskapelige stillinger, så ser vi at vi har en betydelig jobb å gjøre. Og vi har nå laget en skreddersøm i forhold til institusjonene når det gjelder midlertidige ansettelser og rekruttering. Fordi vi ser at det stor forskjell mellom institusjonene, og vi varslet i forskningsmeldingen, og det fulgt opp nå i dialogen med de enkelte institusjonene, at de som har høy grad av midlertidighet, de får klare krav om å lage en plan for hvordan de skal redusere omfanget av midlertidighet og sikre større forutsigbarhet og bedre arbeidstakerrettigheter også for de som jobber i høyskoler og universiteter. Noen flinke, andre la oss si det sånn, veldig dårlige. Og så har vi varslet at vi skal lage oss noen innstegsstillinger. Det en slags introduksjon til en fast stilling, men med større forutsigbarhet og bedre oppfølging av de som går inn i dem. Det også godt mottatt. Vi har gjennom disse årene hatt en realvekst på 32% når det gjelder forskning. Og den store utfordringen når vi ser hvordan norske samfunnet samlet sett satser på forskning, det at den offentlige, vi har jo et langsiktig mål om at 3% av bruttonasjonalproduktet skal gå til forskning og utvikling. Det et mål, hva skal man si, som må måles over tid i en økonomi som så oljeavhengig som det vi.
vi kan ikke, altså hvis, hvis oljeprisen skulle dale dramatisk, sånn at BNP går dramatisk ned, så kan vi ikke gå og si opp forskere, fordi at nå holder vi liksom andelen. Vi må sørge for at vi holder det over tid. Men når vi bryter det opp, så har vi jo sagt at 1% av BNP skal gå til den offentlig finansierte forskningen, og de 2% som da gjenstår for opp til 3%, det den private delen av næringslivet som skal ta. Og når det gjelder den offentlig finansierte delen av forskningen, så har vi gått opp fra 0,78% i 2005 til 0,92% nå. Men norsk næringsliv forsker i mye mindre omfang enn veldig mye annet næringsliv gjør. Og noe av det skyldes næringsstruktur, at vi ikke har Nokia eller noen sånne veldig forskningsintensive bedrifter. Men mye av det skyldes også at for store deler av norsk næringsliv ikke er nok framoverlent i forhold til å satse på utdanning og forskning. Og at universiteter og høyskoler ikke samarbeider godt nok med arbeidslivet rundt seg. Her er det masse muligheter som ikke benyttes godt nok. Så det er en veldig vesentlig del i forhold til å få det opp. Men jeg roper et lite varsko her, fordi vi må ikke ha som ambisjon at de offentlige budsjettene skal på en måte overta de forpliktelsene eller de målsetningene vi har satt for det private næringslivet. Fordi at vi har høy kvalitet på grunnforskning, at vi har høy kvalitet på utdanningene, det er utrolig viktig for hele samfunnet, men også for næringslivet, fordi at de mer, hva skal man si, næringsrettet forskningsprogrammene og så videre, de krever også en høy kvalitet i bånd. Ja. Dette er en liten oppsummering av den forskningsmeldingen som vi la fram før sommeren, der vi innfører en helt ny måte å jobbe med forskning på. Nemlig, vi etablerer et system for 10-årige langtidsprogrammer. Her er det blitt litt sur i punktene mine, ser jeg. Det er to som er gjennom. 10-årig nasjonal lang, det er starten på et punkt, som heter 10-årig langtidsprogrammer for forskning. Og det er rett og slett fordi at vi ser at vi er jo uansett en befolkning på ca. 5 millioner mennesker. Hvis vi skal se infrastruktur, investeringer i bygg, utstyr, stipendiater, studieplasser og så videre, sammen med forskningsprogrammene, så kan vi få mye mer igjen for det. Og derfor er den 10-årige nasjonale langtidsplanen veldig viktig. Den skal komme første gangen i forbindelse med budsjettet for neste år igjen. Så skal vi gå gjennom finansiering av universiteter og høyskoler. Det er jo blant annet fordi at den 60-40% av fordeling i hvordan man får betalt for studentene. Du får 60% når du får en student, og så får du 40% når de har fullført og tatt eksamen. Det er jo en veldig sånn markedsmekanisme inn. Mange har sagt at det fungerer dårlig. Det er en av de tingene som finansieringsutvalget skal se på. Tellekanter på forskning er en annen. Hvordan vi kan heise utdanning og prestisjene rundt utdanning er en tredje. Veldig viktig. Ja, så er det disse innstegsstillingene som jeg har vært innom, så er det åpen tilgang til forskningsresultater, en utrolig viktig demokratisk utfordring, fordi at en del av den offentlig finansierte forskningen publiseres i tidsskrifter som har et eierskap til den forskningen som presenteres hos dem, og dermed så er ikke det med skyhøye kostnader for å få tilgang til det, og dermed er ikke det offentlig tilgjengelig. Og det er jo en, hva skal man si, når folket har betalt, så har jo folket krav på å få vite hva de betaler for å si det sånn. Så ønsker vi oss en mye mer omfattende offentlig PhD. Vi har næringssamarbeid på dette området med gode resultater, og det kan vi ha innenfor offentlig sektor også. Og så innfører vi en ny gaveforsterkningsordning, tilfelle det finnes noen milliardærer der ute som har lyst til å bidra til noe mer samfunnsoppbyggelig enn bare Høyre og Fremskrittspartiets valgkamper, så kan de gi det rett inn til forskning. Ja, hvis jeg slutter nå, så har vi litt tid til litt spørsmål. Dette er noe av det viktigste vi kan lykkes med i et samfunn. Det er utrolig mange mennesker som har hverdagen sin enten i hele dette løpet jeg nå har vært igjennom. Det er 300 000 barn i barnehagene. Det er 600 000 unger som nå sitter i skolen
akkurat nå og sliter med noen fryktelige algebra antagelig eller et eller annet annet skrekkelig som de må lære for fremtiden, men som veldig interessant og utrolig viktig. Det nesten 200 000 elever i videregående opplæring eller lærlinger. Det 250 000 studenter. Det alle de som jobber med disse hele veien. Og totalt det vår humankapital. Og vår humankapital, det 80% av Norges formue. Det folk. Det handler ikke bare om professorater, det handler også i veldig stor grad om fagbrev. Hvis jeg skal avslutte litt der, så dette en, ikke bare en kjepphest for meg, men det et område som fortjener mye større oppmerksomhet i utdanningsløpet. Det det store behovet vi har for flere folk med fagbrev. Det at mange flere kunne lykkes i arbeidslivet og i utdanningssystemet hvis vi får til det når det gjelder yrkesfag mye bedre. Og mitt mål også at Norge skal være vertskap for Euroskills, der vi har, Tor Arne og Benedikte og flere av dere har vært og sett dette på nærtall. Det fantastisk moro. Det yrkesfagkonkurranser. Der Norge har hevet seg veldig godt, var i Leipzig nå sist. Der fikk vi sølvmedalje i mekatronikk. Det var to karer fra Kongsberg. Dette var en skikkelig thriller. Jeg holdt på å få dånepimpen, holdt jeg på å si. Vi sto der i... det var et eller annet med... Det jo både programmering og gjennomføring av en robot. Og det var et eller annet finesse der, som et kvarter før tida gikk ut, så vi at de begynte å stresse og svette, og de hadde stålkontroll helt frem til da. Så gikk det bra. Så fikk vi sølv. Og så tok vi bransje i billakering og i kokkefaget, og vi hadde 10 elever med særlige utmerkelser. Så å få fram de ungdommene der, den stoltheten og den driven de har for å vise fram faget sitt, det utrolig inspirerende for andre ungdommer også. Så jeg håper endelig at vi får et sånt kjempearrangement i Norge, for det ville vært et skikkelig boost opp. Takk skal dere ha så langt.